Vet du at det her er jo så utrolig perfect. Det her er et helt nydelig Dark Souls øyeblikk. Nå må jeg justere volumen litt når jeg skrek, tror jeg, for ja, det, jeg ble veldig happy. Det er greit. Har du lyst på en high five? Yes! Ja, det var en dårlig high five. Ja, det var en bedre high five. En bedre high five. Vil du ha en til? Ja, slå du. Det var en svett high five. Ja. Hvem er den statuen der? Ja, det er en statue som mangler. Prestesan. Jeg lurer på om Iberia du... Iberia Boss. Vet du hvilken boss de snakker om? Ja, dette er litt spesielt. Ja. Nei. Fordi dette er, der står du, der er Gwyn. Og så er datteren til Gwyn. Ja. Og så er den første sønnen til Gwyn. Det er statuen som mangler. Og den er den du driver og slåss mot i dag som strener nå. Åja, hvem er det da? Han du slåss mot nå. Nameless King? Ja. Er det det? Det er det. Første sønnen til Gwyn. Nice. Men han heter Nameless King fordi han betrøya. Ja, han ble venn med dragene. Ja. Men du kan gå opp der. Ja, det stemmer det. Det var her var den der fine... Det her er litt spent på også. Ja, fordi det var et svært rom, ikke det var noe i Dark Souls 3. Ja, du har en sånn der summon-boss. En sånn... som en del av en av de questlinene. Så jeg slåss mot en du der. Ja. Nå er du faktisk i the big league. Det er det, altså. Kan du level the fuck up? Ja, her er det jo 50 000 souls og greier. Da kan du begynne på dex. Ja, det er lurig til å se hva som skjer nå. Ja, det går jo litt opp her også. Ja. Her er det bare 2% av spillere som har kommet. Er det det? Ja, kanskje litt. Jeg tar litt i, kanskje. Men dette er liksom det punktet hvor folk gir seg. Ja, ok. Det er det. Så, de kommer ikke forbi den bossen. Nei, de kommer ikke forbi. Okay. Så, det er sant. Så, ja. But you did it. Ja. Litt, ja, ok. Vi gjør sånn. Nå er du in the realm of the pros. Yeah. Nice. Kan du høre barna synger? Ja. De synger salmer om Rune. Ja. The children will sing songs of your victory. Ja. Of the... Oh, holy shit balls. Holy shit balls. They couldn't stop him. That was an epic fight. Holy shit balls. Det her er sånn... Nå blir jeg alltid litt interessert når det er sånn. Ja. Men, ja. Men det var ikke noe. Det var ikke noe. Ja, jeg gidder ikke å sjekke alle vegger. Nei. Nei, der skal den også ha kanskje, men det er vel bare opp fra den andre siden, ikke sant? Ja, der tilbake igjen. Jeg skjønner at jeg ble mer sånn, ikke stresset, men jeg var mer nervøs av å se på at du spilte, enn at jeg gjorde det selv. Pizzaen er med, vet du. Ja, jeg er ute på levering. Oi, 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 hva er bak her? Oh. Oi. Hello. Ja, se her, ja. Ja. Nice. Hun er det maleriet av i Dark Souls, ja, tror jeg. Det er det. Come hither, child. Come hither. Good message. Try back. I am old-fashioned. Oh, chosen undead, yes. I am Guinevere, daughter of Lord Gwyn and Queen of Sunlight. Since the Praise day the father his form did obscureth, I have awaited thee. I bequeath the Lord Vessel to thee. Lord Vessel! Oh. Yes. Oh you my may now God. Warp between bonfires. Yes! Yeah! Nice! Jeg liker at det er en trophy som hadde rett med en gang, liksom. Ja. By the power of the Lord Vessel. Succeed Lord Gwyn, and inheriteth the fire of our world. Thou Lord Vessel mener jeg at jeg har lest noe om tidligere etter hans sted. Det har du gjort. Er det noe mer dialog her? Her, ok. Enter Covenant. Skal jeg enter Covenant? Du kan hvis du vil. Du får vel en achievement for det, tror jeg. Men Carl, skulle Rune gjøre tingen her? Ja, etter hvert, tenkte jeg. Ja, ok. Fordi jeg har lyst til å gi Rune et valg. Ja. Da må vi gjøre ting i en litt sånn spesiell rekkefølge. Aha. For det er jo ikke en spoiler at Dark Souls-spill har flere slutter. Det forventer jeg meg. Ja. Så jeg har lyst til å liksom gi deg all informasjonen for at du kan velge slutt.
Ok, father's role thou should assume. The fire of our world, thou shalt end it this eternal twilight, and avert further undead sacrifices. Kingseeker friend. Du ber deg om å linke The Fire? Ja. Ja, King, det er han der duden i... Ja, han ormen. Ja, nettopp. Så gå og snakke med han da. Ok, greit. Ja, for her er tingen. Fordi du kan snakke med han. Ja. Men du kan også gjøre noe annet først. Ok. For å få liksom flere perspektiver på questen din. Nettopp. Og da må du ta, da må du tilbake til de spøkelsene. Alright. For der er det en boss, og da må du ta den bossen først. Ok. Men før det... Så må vi finne en ting. Finne en ting? Husker du tingen, Nick? Det er jeg faktisk ikke sikker på akkurat nå. Fordi du vet det er en sånn grav. Jeg husker tingen. Ja. Jeg husker tingen. Og det er neste destination. Ja. Det er neste destination, en grav. En grav. Ja, for du, nå må vi... Nå skal vi tilbake til Hydran, skal vi ikke det? Er ikke det lettest? Til graven? Ja, du vet, vi må ha sånn abyss ting. Jeg vet. Jeg vet. Det er sånn der... vi må være litt sneaky her. You're in for a good time, da. Ja, det blir bra nå. Mm. Du kan ikke warpe til alle, men du kan warpe til en del av dem. Nettopp. Dart of Chaos. Så Undead Parish er den hvor Andre er. Ja, ok, greit. Ok, men da ble vi enige om at jeg skal ned... Ned til skaven? Ned til skaven. Ja, da skal jeg bare spise mine cinnamon sticks. Her er det litt lysere og finere enn det var i originalen, altså. Men er det? Ja, det er det. Men de trærne her ser fortsatt veldig rare ut. Ja. Det er sant. Hva var det jeg skulle si? Jo, hvis jeg skal gå noe... Kan jeg kjøre på med den armoren her, eller er det noe ny armor jeg kan... Du kan kjøre på. Det er ganske bra på, altså. Men du kan også finne noen kule etter hvert. Men den er veldig fin å bruke sånn defense-messig. Jeg skal gå opp her. Ja. Så en til er et eller annet sted, er det ikke da? Jo. Darkroot Garden. Det er vel opp her, er det ikke det? Jo. Stemmer. Fordi du skal ikke helt ned til Hydran, men du skal nesten. Eller du må kanskje forbi Hydran uansett. Det husker jeg ikke helt. Da... Vi får gå og utforske litt. Vi får gjøre det. Det er en sånn hule som du kommer inn til, de der Drake-greiene, ikke sant? Mm. Ja, dit skal vi ikke. Nei. Åh, dette er så godt! Cinnamon sticks. Hva har du? Nei, nå husker jeg det. Du skal ut i vannet. Ut i vannet? Ut i vannet. I vaten? In the vaten, ja. Gå til å levere. Der er de igjen. Ja. Men de bare chiller. Åh, ting er så antiklimaktisk nå, ikke sant? Nå som du har tatt the big guys. Ja. Mm. Verden er en Ornstein og en Smog fattigere. Ja. Se så mye liv du tar av de. Jeg holdt på å si, jeg trodde at revenge skulle lønne seg, men... Jeg er fortsatt like tom. Ja. Murder can't heal the pain inside. Nei, det er helt sant. Mm. Fordi du må være litt forsiktig med hvor du går. Ja. Men hvis du følger liksom stranda, eller følger holdt på å si, the edge ved fossen. Til venstre? Ja. Pass på ikke gå der hvor det er dypt. For jeg tror du er safe så lenge du holder etter enden. Ja. Oi, der var det noen som har dødd. Plutselig bare forsvinner nå. Og du skal egentlig... du skal egentlig opp stigen der. Men fortsett borte ved vannet. Ja, gjør det. Dette er sånn, hvordan finner man ut av dette? Ja. Years of practice. Years of practice. The internet. Ja, men tenk hvor gøy det hadde vært å lage noe som folk ikke vet om. Eller som de finner ut her etter et år eller noe sånt, ikke sant? Mm. Altså, eller der. Der står det en kar.
Skal jeg snakke med han eller drepe han? nei, du kan se hvordan han oppfører seg. Ja. Hello. Hello. Han er aggressiv. Han er det. Men han har en annen farge. Ja. What does it mean? Golden boy. Åh, hva skjer nå? Nei. Åh, så kult. Så. Wow. Yes, wow. Men det var så ok, så du har forbindelse med den døra der, da. Døra? Ja, den gulddøra, nei. Jeg kan si at det er noe annet. Ja, det er noe annet. Så, before I disappear, allow me to ask one thing. My home, Ulysseo, is the home of ancient sorceries. My hope is to pass this profound knowledge to thee with thine approval. Would this be of assistance to thee? My heart no. I am pleased beyond words. Then I shout, engrave my signature. If thou art in need, pray summon me from my signature. Seems that my time is done. May the great flames guide thee. Okay, så du kan bruke henne som summon? Jeg tror du kan summon henne for å shoppe hos henne, eller noe sånt. Ja, ok. Mm. Oi. Ja, nå kan du gå tilbake. Altså, ikke... Nei, ikke enda. Oh, ja, så det er noe der? Det er noe der, okay. Men not yet. I mean, I don't know. Kanskje? Da spør du fælt, altså. Ja. Jeg hadde gått og sjekket, da. Jeg hadde gjort det. Ja, men det er ikke noe der nå, det kan jeg si. Der, du finner ikke noe der nå. Jeg likte den fogwallen hvor det bare sto en dude rett bak. Ja. Jeg tror... Grunnen til at det skjedde. Mm. Det er fordi det vanligvis er meningen at du skal komme opp fra andre veien. Andre veien? Er den fogdåren? Ja. Det var jo ikke noen utveien her. Nei, men det er flere veier å komme seg dit. Det er flere måter å komme seg til det stedet på. Ok. Men her, vet du. Vil du etter hvert komme til et sted? Det var items. Ja, passer det på. Look at that water graphics remastered. Yeah. That their graphics. Sea of Thieves kan gå og legge seg, altså. Ja. Dark Souls remastered has so many more graphics. Mm. Men det, jeg synes det fortsatt ser bra ut. Det er veldig spillbart. Ja, ja. Ja. Altså, det er... Ok. Ok, for nå... Nå blir det gøy. Nå blir det gøy, men hvor er det du burde gå nå? Instinktet mitt er å følge blomsten, men... Ja. Fordi du kommer til et sted der. Husker ikke hvor du kommer der. Vi kan prøve. Uansett så er det new territory. Follow the flow. Follow the flow. Åh, ja, vi er her, ja. Ok. Ja, det stedet er stort. Ja. Wow. Jeg er usikker på hva som leder oss dit vi skal. Du snakker om The Grave, ikke sant? Ja. Ja, ok, klart. Husker du den, Nick? Ja. Eller veien, eller The Grave? Veien, ja. Det gjør jeg ikke. Nei. For jeg hadde helt glemt hvor stort dette stedet er. Det er ikke det den drager går av? Jo, det er det. Jeg husker at det var innover i skogen, men jeg... Ja, at det videre er litt sånn. Ja. Ja, det er kanskje det. Fordi jeg tror ikke det... Ja, det er det. Det er det. For det tok ikke så lang tid vi fant det første gang. Nei. Ja, jeg har lyst til å kikke og se hva det er. Ja, ja. Bare... Din og tang her. Enjoy the scenery. Ja. You're filled with domination. Yes. Kommer til å bli overfalt snart. Det er mye finere her. Oi, og vi er her nå. Oi, oi, oi. Nice. Ja, det er det Covenant-greiene der. Ja, ja, ja. Dette er skummelt. Ja, stemmer. Ja, dette er et scary place. Very scary place. They're in the trees. Det her var jo ikke stedet jeg hadde lyst til å være. Nei. Men mulig om han fortsetter etter deg. Ja, da, jeg vet det, men jeg skal bare... Åh, der kommer jeg. Der kommer skogen. Enten du. Ja.
The ants are going to war. Det er så range, altså. The last march of the ants. Åh, det er så kul scene. Hvorfor gikk de til krigen? Jo, det var Saruman. Nå er det noe bak meg. Og Saruman som kuttet ned skogen. Saruman. Ja. Da var det noe bak meg. Oh. Jeg fikk et litt sånn annet perspektiv på de filmene, eller på extended versjon av de filmene, da jeg så det på nytt. Ja, det fikk jeg altså. Fordi da jeg var liten, så var det sånn her, jo mer jo bedre, ikke sant? Mm. Men det er noen av de scenene som ikke er helt nødvendig. Det er sant. Synes jeg. Ja, ah, men jeg synes så synd på han der, er han heter Christopher Lee? Ja. Han spiller Saruman? Ja, for det burde vært med. Det burde vært med. Ja, for det er jo viktig. Ja. De har liksom bare glemt hele karakteren i den tredje filmen som gikk på kino, liksom. Ja, sant. Er det rart at han ble sint? Nei, det er dårlig. Mm. Oi. Oi, kom igjen da. Bra. Jeg har brukt opp alt av Vestesalmen da. What in the blooming purple moss lamp? Which going on here? Der borte var det... Hva er den der? Hva er den der? Ah, jeg hadde helt glemt hvor svært det støy er her. Ja, det er svært. Ok, men da kanskje jeg allerede tatt de som skulle overfalle meg, hva heter den? Nice. Eastern. Sekiro. Ja. Åh, det har jeg sett mye videre nå, altså. Er det? Ja, ja, ja. Har det kommet noe gameplay-ting og sånt også? Ikke kommet noe gameplay, men bare liksom analysert alt, og da kommer vi med ny info. Mm. For eksempel... Eller... Det er en sånn der en sånn promotional poster av hva han kan gjøre med den armen. Kan jeg si en ting han kan gjøre med den armen? Ja. Ja. Han kan gjøre noe med en pistol, eller en sånn svær kanon. Oi, kult. Oi. En gun hand. Damn, det var svært, ass. Mm. Nei, så jeg er veldig spent. Veldig spent. Hva er det her? Her er noe. Dette er faktisk... den gaten her tror jeg ikke du kom igjennom. Men, her er det PvP, eller ikke PvP, men... en slags PvP. Her er en spesiell Covenant. Ja. Her stiler. Du kan ta oss og gjemme deg bak trappa der, hvis du kommer bort dit. Bak trappa der? Hvor står den tingen? Bak den messagen der, og healer der. This could go wrong, men could also go right. Åh! Hold skjoldet oppe. Nei, han der har bestemt seg for å stå der, fordi han der har ikke den stedet utenfor hvis han kommer sånn. But alas. Ja, disse her er slitsomme. Ja, det er det. Ja. Hvis det er noen trøst, så er det ikke hit du skal. Oh, close. No cigar. Var det ikke en, er det ikke en bonfire det er på egentlig, vei ned den der... Det er egentlig en bonfire rett bak den gaten du var med nå. Mm. Oh, ja. Ja, for det er sant. Du kan jo bruke 10.000 souls på å kjøpe nøkkelen til den døra som var der. Ja. Og da kommer du dit fra skaven. 20.000. Crushed of Artorias. Yes. Greit inn her for å skrekke deg. Men du må ikke ha den. Det er mer en sånn shortcut. Ja. Mm. Var jeg på riktig sted, eller skulle jeg gått... da var jeg alltid gått til venstre. Ikke sikker, altså. Nei, jeg prøvde andre veien her da. Ja. Fordi de folkene som var der, de var der sånn in place of andre spillere. Mm. For det er sånne Watch Dogs, eller hva det heter, som vokter over den skreven her, og da blir de invadert hele tiden. Ok. Så det er sånn PvP-zone. All right. Watch out. Å. Var det flere av dem? Hva er det for der borte? Ja, en rotte. Warist. What is that? A badger?
Det er det. All of the above. Oh, ja da. Det er en katt. Det er en slags pus. Ja, det er en pus. En veldig stor munn. Det er sånn Chimera fra Mother 3. Åh, oh, ja, det var kul. Eller en sånn der Chaos. Wow. Enda en til, ja. Oi, enda en til. Nice! Åh, dette liker jeg. The cat babies. The cat babies. Ja. Oi, oi. There will never be a good chance to heal. This is life now. Ja, det er det, ass. Ok, igjen er bak i tre og heal. Sånn, ja. Oi, du greide det. Det gikk faktisk bra. Ja, kommer de følger ikke etterpå nå? Jeg vet ikke. Nei, de er ganske... Kanskje de ble trapped i trærne? Ja, kort attention span. Ja. Territorial, jeg har lyst til å hente den her, da. Large soul of a brave warrior. Han gikk der, vet du, som kattene, og så bare, åh! Katteprøy! Ja, men det er det jeg mener med de blomsten der, liksom. Ja, de leder til noe. Der var, var det borte der og slåss med de... Nå ble jeg litt... Åh, vent da, se på høyre nå. That's our destination. Der er den der. Brua, ser du brua der? Ja. Det er dit vi skal. Du fant det. You're very close. Måtte bare løpe fra tre puser først. Så fant du det. Ok, dette er veldig kult. Ja. This is actually pretty cool, det du skal nå. It's pretty cool. Mm-hmm. Jeg ser hva de messagene sier. Mm-hmm. Grief ahead. Oi. Nei. Møtte alle sammen. Jeg ventet på den. Oi. Hva er det som er her? Hva er det for noe her? Hva tror du bak deg, Rune? Jeg har ingen anelse. Tror du det er moren og faren til Årstein og Smog? Det er søsteren som venter på at de skal komme hjem. Oi. Se der borte. Der er det en grav. Imminent happiness. Well, that's a lie, but... Se her. Det er jo en arena litt her også. Ja. I can't take this. Nei. Imminent happiness. Nei. Det er grava til en person. Hvem er det? Som tydeligvis var ganske viktig. Det her er konge! Det her er konge, altså! Det er en så kul boss. Han har sverd i munnen, altså! Yep. Sif. Great Grey Wolf Sif. Og musikken og alt mulig. Ja. Det er badass. Det er et så enkelt konsept også. Svær ulv. Svær ulv. Og svær. Ulven til Artorias. Ja. Husker du noen navn i runde? Artorias. Ja! Oi. Og de, husker du Abyss Watchers i Dark Souls 3, Rune? Ja. Bossen? Ja. De er liksom followers av Artorias. Oi, fucker. Og Sif. Ok. Artorias was kind of a big deal. He was kind of a big deal. Nei, det var for tidlig å skjønne på det. Bra. Veldig bra. Full kontroll. Åh, oh, look at the moves. Yes. Oi. Og Rune er også flink. Ja. Rune er også god. Det er bra, bra dodging. Han har gjort det før. Ja, dette er en kul fight, altså. Det er det. Den er så bra. Oi. Oi. Jeg er her nå. I am now a levitating dog. Oh, men det er så mye lore her. Yes, this is dog. Første Nei! Forsøk! Du drepte dogen! Er det tears imminent, Rune? Det er litt trist, da. Det er litt trist. Det er jo litt trist. Han passer bare på grava til teieren sin. Ja, bare vet du kan lorn, du. Så skal du... Ja.
Sif og Artorias, de var partners for life. Jeg skal faktisk trene mine egne hunder og katter til å gjøre akkurat det her. Ja. Hornet ring, ja. Horny ring. Da skal jeg bytte ut den, ikke sant? Nei. Jeg vil bare sjekke. Ja. Fordi du fikk Covenant of Artorias, som også var en ring. Lenger ned, tenker jeg. Der, ja. Der. Traverse Abyss. Oi! Og det er den du må ha for å komme til den bossen vi skal ta nå. Alright, så jeg må equipe den da, kanskje? Ja, i hvert fall etter hvert, men etter hvert, ja. Kanskje også nå. Bare for å ha gjort det. Du mister nok rullen din, men... Ja, det gjør jeg. Men ja. That's the next thing. Hva tror du det Abyss er? Jeg tror jeg tenker hvor jeg har gått forbi Abyss. Ja. Tenk på et mørkt sted. Skal ikke tilbake til Blighttown, skal du da? Nei. Mørkt sted. Et mørkt sted. Det er så lenge siden jeg har spilt dette, vet du. Jeg... Du var der i dag. Ja. I dag? Ja. Et mørkt sted. Et mørkt sted som du var i dag. Ja, nede der. Greit. New... Yes. New Landu? Back to the Ghosts. Ja. Right. Revenge time. Tom Clancy's Dark Souls. Men hva skjedde med han? Jeg vet ikke. Jeg synes mye synd på det. Jeg tror sikkert, han sikkert ikke turte å være med tilbake. Er det på tide å gå litt opp i HP, eller? Vitality? Vitality? Det er kanskje ikke så godt. Jeg bare blir litt sånn... ser litt gøy ut, da. Ja. For det er en grei bump. Da kommer du opp til 1000, altså. Ja. For du kommer nok kanskje til å trenge deg etter hvert. At han ville overraske meg. Ja. Men Abyss, ja. Skal vi se hvor... The Abyss? The Abyss. The Abyss. The Abyss. Gikk forbi en sånn port der som dere sa, du skal ikke dit enda. Eller var det et annet sted? Husker du der hvor du snudde på hjulet? Ja, jeg husker ikke hvordan det kom meg dit. Nei, men det er bare å følge veien i stedet for å hoppe ned. Ok. Nå har du Home and Bone på tingen. Takk. Bra dere passe på. Det hadde vært awkward. Ja. Så det bare, shit, det kommer fint. Return to the last bonfire rest. Da begynner de ikke å drepe deg. De begynner å le av deg i stedet. Ja. Peke på deg og le. Hva er det han gjør med dette beinet? Dette er selve beinet. Åh, nå sa Nes Svensen. Det er noe han pleier å si. Åh, ja. Ja. Dette er selve. Dette er selve beinet. Hold deg fast i det, så tar jeg med deg hjem. Åh, savner jeg, Svens. I miss you. Love you. Kiss, kiss, love, love. XO, XO. Tenk hvor skummelt dette møkkastedet var i sted. Ja. Da kan du ta en stigen igjen hvis du vil. Her oppe. Ja, det var ned der den da. Nei, oppe. Oppe. Oppe der, ja. Ja, jeg har full kontroll. Oppe, se her. Nice, nice. Very nice. Fordi det som skjer nå... Men ja. Det er fire bosser, for du har fått The Lord Vessel, og den krever fire bosser, okay. Fire boss souls, for å åpne en dør. Yes. Og en av de fire skal vi til nå. Alright. Får jeg noe sted å lagre før den bossen? Nei, det får du ikke. Så jeg må ta hele den fucking svar, hvis den er her? Nei, men sure, det er items, men... Ja, du kan ikke... Okay. Husk at du kan rulle gjennom dem. Husk at du har treg rull. Ja, veldig treg rull. Men inn der skal du. I tårnet. I tårnet? Ok. Eller nei, nei, det skal du ikke. Sorry, det er jeg som sier feil. Jeg tenker helt feil ennå. Jeg har ledet deg på villspor. Hvis jeg skal gå opp hit i det hele tatt? Nei. Du skal ikke. Så fint. Ja, jeg tenkte feil. Men. Du skal ned der hvor de der drakene dine er. Faen nei. Det kommer jo ikke til å gå bra. Husk at vi skal
opp sånn, ja. Du kan jo bare løpe og se hvordan det går. Du skal ned der. Jeg vet ikke om du kommer deg ned lett herfra. Jeg kan løpe tilbake også, ta noen andre vei. Kanskje ta du kan ta heisen, det kan du gjøre. Det går an. Er det her? Ja. Også heisen du tok ned i stad. Ja, det husker jeg ikke. Hvordan husker du hva alt her? Jeg husker ikke. Jeg har ikke snøring på hvor jeg skal nå, Karl. Nei, men det er ikke så farlig. Bare improvise. Do your thing. Ja. Oi. Nei, nå skyter de lyre nå. Oi! Oi. Hvor kom lyden fra? Jeg tror det var Ghost. Ja, Ghost. Skyter de lyd? Ja, tydeligvis. Altså, de har begynt å lære så mange andre angrep nå, så det... Ja. Det hadde vært rart hvis det ikke var lyden her. Nå er... Her er ikke noe oversikt her nede, men... Det er jo noen sånne... Men jeg tror jo lenger ned du kommer, jo bedre. Mm. Du skal jo tross alt til The Abyss. Ja, du skal descend into the darkness. Mm. Åh, nå fikk jeg en quick flash, flashback igjen. Ja. Hva heter Dark? Dark. Dark! Nice. To slag nå. Ja. To slag! Han her kaster bare bort tida det nå, egentlig. Power of the stab. Hvis jeg... Jeg mener du må inn den døra, der hvor det er så mange. Ja, ok. Makes sense. Yeah. Men han ene, han svære, han, hvis du får tatt han, så respawner ikke han. Nettopp. Skal jeg bare... Så for å bare ha en sieve lining, men det er masse dark wraiths her. Ja da, det er... Hello! Oh, not the way! Ja, det var vondt. Skal få forsøke, ja. Skal han egentlig ikke det heller, men... Hvor mange sverd var det du fikk i deg nå? Ja, det var en god del. Det var, ble det pinsvin. Mm. Så jeg bør vel lure det ut da, og så